Leksjon 1. Bestilling av overnatting. Hei Anna, jeg trenger hjelp med å bestille overnatting for min kommende reise. Ja da, jeg hjelper deg gjerne. Hvilket sted planlegger du å besøke? Jeg tenker på å dra til fjells for et tureventyr. Jeg vil ha et koselig sted å bo. Det høres fantastisk ut. Leter du etter et hotell, en hytte eller kanskje en campingplass? Jeg foretrekker en hytte. Det ville vært fint å ha en rustikk opplevelse omgitt av natur. Flott valg. Hytter gir ofte en unik atmosfære. Hvor mange vil bli med deg? Bare et par venner, så det blir en liten gruppe. Vi trenger nok plass til å slappe av etter fotturer. Perfekt. Jeg anbefaler å se etter hytter som har kjøkken. Det er praktisk å tilberede måltider sammen. Det er et godt poeng. Matlaging i en hytte vil gjøre opplevelsen mer hjemmekoselig. Kjenner du noen nettsider for bestilling av hytter? Ja, det er flere. Nettsteder som Airbnb og Vrbo spesialiserer seg på ferieutleie, inkludert hytter. Jeg har hørt om de. Synes du det er bedre å bestille tidlig eller vente på tilbud i siste liten? Det kommer an på sesongen. Hvis du reiser i rushtiden, er det lurt å bestille tidlig for å sikre de beste alternativene. Det gir mening. Jeg vil ikke gå glipp av en god hytte. Hva med anmeldelser? Les alltid anmeldelser. De gir innsikt fra tidligere gjester om renslighet og fasiliteter. Det er et nyttig råd. Er det noen spesifikke fasiliteter jeg bør se etter i en hytte? Se etter funksjoner som peis, wifi og uterom. En badestamp kan også være et luksuriøst tillegg. En badestamp høres innbydende ut etter en lang dag med fotturer. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet. Sjekk også hyttas nærhet til turstier. Nærheten til naturen gjør det lettere å utforske. God idé. Jeg vil gjerne våkne og dra rett ut på en fottur. Hva med avbestillingsregler? Gjennomgå alltid disse før du bestiller. Noen steder tilbyr fleksibel avbestilling, mens andre kan ha strengere retningslinjer. Jeg skal sørge for å sjekke det. Det er viktig å kjenne til alternativene mine i tilfelle planene endres. Nøyaktig. Det gir deg trygghet mens du planlegger reisen. Er du spent på turstiene? Ja. Jeg har hørt at det er noen fantastiske utsikter. Jeg gleder meg til å utforske området. Du kommer til å elske det. Vandring i fjellet kan være en fantastisk opplevelse. Ikke glem å ta mange bilder. Jeg vil ikke. Å fange naturen er et must. Noen tips til fotturer i fjellet? Bruk alltid riktige tursko og ha med nok vann. Legg klærne dine lagvis for å tilpasse seg skiftende vær. Det er gode tips. Jeg skal sørge for å pakke deretter. Har du en favoritt-fjellsti? Jeg elsker Pine Ridge Trail. Den tilbyr fantastisk utsikt og passer for ulike ferdighetsnivåer. Det høres perfekt ut. Jeg skal slå det opp. Takk for all hjelpen, Anna. Jeg føler meg mer forberedt på å planlegge reisen min nå. Jeg er spent på eventyret ditt og gleder meg til å høre alt om det. Leksjon 2. Øk kondisjonen din. Hei Anna, jeg forstår at det er viktig å investere i gode sko for treningsrutinen din. Absolutt. Riktig fottøy kan utgjøre en stor forskjell i komfort og ytelse under treningsøktene. Hvilke funksjoner bør jeg se etter når jeg velger treningssko? Tenk først på hvilken type trening du skal gjøre. Løpesko gir for eksempel en annen støtte enn cross-treningssko.
Det gir mening. Jeg har tenkt å trene en blanding av løping og litt styrketrening. Bør jeg få separate sko for hver? Det er en god idé å ha spesialiserte sko for løping og crosstrening. På denne måten vil du ha riktig støtte for hver aktivitet. Hva med demping? Hvor viktig er det i treningssko? Demping er avgjørende, spesielt for løping. Det bidrar til å absorbere støt og beskytte leddene dine. Se etter sko med god demping hvis du løper ofte. Skjønner det. Jeg har også hørt om viktigheten av passform. Hvordan vet jeg om en sko sitter som den skal? En riktig passform betyr at det er omtrent en tommelfingerbredde mellom den lengste tåen din og enden av skoen. Hælen din skal føles tettsittende uten å skli. Det høres rett ut. Er det noen spesifikke merker du anbefaler? Det er flere anerkjente merker som Nike, Adidas og New Balance. Det er best å prøve forskjellige stiler for å se hvilken som føles best for deg. Jeg skal sjekke de ut. Hva med levetiden til treningssko? Når bør jeg erstatte dem? Generelt bør joggesko skiftes hver 300 til 500 miles, avhengig av vekt og løpestil. Tegn på slitasje inkluderer redusert demping og synlige skader. Det er godt å vite. Jeg vil ikke presse lykken med utslitte sko. Har du noen tips for å knekke inn nye sko? Ja, start med å bruke dem i korte perioder. Øk tiden gradvis ettersom de former seg etter føttene dine. Unngå å bruke dem på lange løpeturer med en gang. Det er et nyttig råd. Jeg har gjort den feilen før og endte opp med blemmer. Blemmer kan være smertefullt. Å ha på seg fukttransporterende sokker kan også bidra til å redusere friksjonen og holde føttene komfortable. Jeg skal ha det i bakhodet. Hvilket annet utstyr tror du er avgjørende for en treningsrutine? Foruten sko er gode treningsklær viktig. Se etter pustende, fukttransporterende stoffer som tillater bevegelse. Komfort er nøkkelen. Jeg opplever at riktige klær kan motivere meg til å trene mer. Absolutt. Å føle seg bra i utstyret kan øke selvtilliten. Har du satt deg noen treningsmål for deg selv? Jeg har som mål å kjøre en 5 Kelvin om noen måneder. Jeg ønsker å forbedre utholdenheten min og det generelle kondisjonsnivået. Det er et flott mål. Å følge en treningsplan kan hjelpe deg med å gradvis bygge opp utholdenheten din. Jeg vil definitivt se etter en plan. Har du noen favoritt-treningsapper eller ressurser? Ja, apper som Strava eller Couch25 Kelvin kan være veldig nyttige. De tilbyr strukturerte treningsøkter og sporer fremgangen din. Jeg setter pris på disse anbefalingene. Å spore fremgangen min vil holde meg motivert. Det er en fin måte å se hvor langt du har kommet. I tillegg kan du få kontakt med venner for ekstra oppmuntring. Leksjon 3. Ta vare på kjæledyr. Hei Anna, steller du katten din? Ja, jeg børster pelsen hennes regelmessig for å holde den sunn og fri for floker. Det bidrar også til å redusere avfall. Det er smart. Jeg har hørt stell er viktig, spesielt for langhårede raser. Hva slags børste bruker du? Jeg bruker en glattere børste. Det er flott for å fjerne løs pels og forhindre matter. Jeg har også en kam til underpelsen hennes. En glattere børste høres effektivt ut. Hvor ofte pusser du henne? Jeg prøver å børste henne minst 2 ganger i uken. I fellingssesongen kan jeg gjøre det hver dag for å holde tritt med pelsen. Det gir mening. Liker katten din å bli stelt? Det gjør hun. Først var hun litt nølende, men nå ser det ut til at hun elsker oppmerksomheten. Det er en bindingsopplevelse for oss. Det er fantastisk. Gjør du noe annet for å holde henne frisk? Ja, regelmessige veterinærkontroller er avgjørende.
Jeg sørger også for at hun har et balansert kosthold og rikelig med ferskvann. Ernæring er avgjørende for kjæledyr. Hva slags mat gir du henne? Jeg gir henne tørr kattemat av høy kvalitet og noen ganger våtfôr som en godbit. Det er viktig å velge mat som dekker hennes ernæringsmessige behov. Jeg har hørt om fordelene med våtfôr. Det kan hjelpe med hydrering, ikke sant? Nøyaktig. Våtfôr inneholder mer fuktighet, noe som er gunstig, spesielt for katter som ikke drikker nok vann. Det er et godt poeng. Jeg burde vurdere det for mitt eget kjæledyr. Hvordan holder du katten aktiv? Jeg leker med henne daglig ved å bruke leker som fjærstaver og laserpekkere. Det hjelper å holde henne i form og mentalt stimulert. Det høres ut som morsomme aktiviteter. Lar du henne gå ut i det hele tatt? Jeg lar henne ikke gå fritt ute. Det er tryggere å holde henne innendørs, men jeg tar henne med på turer med en sele. En sele høres ut som en god idé. Det lar henne utforske uten risiko for utendørs farer. Ja, hun nyter det. Det er en god måte for henne å oppleve omverdenen trygt. Har du tenkt på å skaffe deg et kjæledyr? Jeg har. Jeg vurderer å adoptere en hund. Jeg tror det ville vært en givende opplevelse, men jeg vil være sikker på at jeg er klar. Det er spennende. Hunder krever mye oppmerksomhet og mosjon. Har du undersøkt ulike raser? Ja, jeg ser etter raser som er bra for førstegangseiere. Jeg vil ha en som er vennlig og tilpasningsdyktig. Det er smart. Vurder raser som labrador retriever eller golden retriever. De er kjent for sin vennlige natur. Det er gode forslag. Jeg vil også adoptere fra et krisesenter. Det føles godt å gi en hund en ny sjanse. Det er fantastisk. Krisesentre har ofte mange kjærlige kjæledyr som leter etter hjem. Det er en fin måte å gjøre en forskjell på. Jeg er enig. Jeg skal snart besøke noen lokale krisesentre. Har du noen tips til en ny hundeeier? Tålmodighet er nøkkelen. Det tar tid for en hund å tilpasse seg et nytt hjem. Konsekvent trening og sosialisering er også viktig. Jeg skal ha det i bakhodet. Jeg ønsker å skape et positivt miljø for mitt fremtidige kjæledyr. Du kommer til å gjøre det bra. Båndet du vil knytte vil være utrolig givende. Kjæledyr bringer så mye glede inn i livene våre. Leksjon 4. Planlegging av et fottureventyr. Hei Anna, jeg vil gjerne bli med deg på en fottur en gang. Det ville vært flott. Vandring er en fantastisk måte å nyte naturen og holde seg aktiv. Hvor vil du dra? Jeg har hørt om en vakker sti nær innsjøen. Den skal ha fantastisk utsikt. Det høres perfekt ut. Stier langs innsjøen tilbyr vanligvis naturskjønne panorama. Har du gått der før? Nei, det har jeg ikke. Jeg er spent på å utforske nye stier. Tror du den passer for nybegynnere? Ja, absolutt. Stien har moderat vanskelighetsgrad, noe som gjør den ideell for både nybegynnere og erfarne turgåere. Det er betryggende. Hva bør jeg ta med på turen? Det er viktig å pakke litt vann for å holde seg hydrert, sammen med snacks som energibarer eller frukt for en boost. God idé. Jeg skal også sørge for å bruke komfortable sko. Er det noe annet jeg bør vurdere? Definitivt. Ta med et lite førstehjelpssett for eventuelle mindre skader, og ikke glem solkrem for å beskytte huden din mot UV-stråler. Jeg legger det til på listen min. Hva med klær? Bør jeg kle meg i lag? Ja, å kle seg i lag er lurt. Den lar deg tilpasse deg skiftende temperaturer mens du går. En lett jakke er også nyttig. Det gir mening. Jeg skal også følge med på værmeldingen. Når synes du vi bør starte?
Tidlig morgen er best. Det er kjøligere, og du vil ha mer tid til å nyte stien uten å føle deg stresset. Høres bra ut. Jeg elsker den tidlige morgenstemningen i naturen. Det er fredelig og forfriskende. Nøyaktig. I tillegg kan du få et glimt av dyrelivet som våkner. Det er en av mine favorittdeler av fotturer. Det er spennende. Pleier du å gå tur med venner eller solo? Jeg liker begge. Vandring med venner er morsomt fordi du kan dele opplevelsen, men soloturer kan være veldig introspektive. Jeg kan se fordelene med begge deler. Jeg gleder meg til å dele denne turen med deg. Har du noen favorittursteder? Ja, jeg elsker Pine Grove Trail. Det er litt mer utfordrende, men utsikten fra toppen er fantastisk. Den vil jeg gjerne prøve også. Hvor lang tid tar det vanligvis å fullføre? Det tar omtrent 4 til 5 timer, avhengig av tempoet ditt. Det er verdt innsatsen for det fantastiske landskapet på toppen. Det høres ut som et eventyr. Jeg må trene litt for det. Har du noen tips til trening? Start med kortere fotturer for å bygge ut utholdenheten din. Å inkludere gange eller løping i rutinen din kan også hjelpe. Jeg skal sørge for å gjøre det. Jeg ønsker å være godt forberedt på turene våre. Hva liker du best med fotturer? Jeg elsker følelsen av prestasjon når jeg når toppen og sjansen til å koble fra hverdagen. Naturen har en beroligende effekt. Jeg er helt enig. Det er en fin måte å lade opp på. Er det noe spesielt turutstyr du anbefaler? En god ryggsekk er avgjørende for å bære forsyningene dine komfortabelt. Turstaver kan også gi stabilitet i ujevnt terreng. Jeg skal se på de. Å ha riktig utstyr kan utgjøre en betydelig forskjell i turopplevelsen. Absolutt. Det forbedrer din komfort og sikkerhet på stien. Jeg kan ikke vente på turen vår. Leksjon 5. Anbefalinger for romantisk komedie. Hei, Anna. Jeg er en stor fan av romantiske komedier. Har du noen anbefalinger til en god? Absolutt. En av mine favoritter er When Harry Met Sally. Det er en klassiker som utforsker vennskap og kjærlighet på en humoristisk måte. Jeg har hørt om den. Hva gjør det så spesielt? Dialogen er vittig og relaterbar, pluss at kjemien mellom hovedrollene er fantastisk. Det fanger virkelig opp og nedturer i forhold. Det høres tiltalende ut. Jeg elsker filmer som føles ekte. Er det noen nyere romantiske komedier du vil foreslå? Ja. Crazy Rich Asians er en herlig fersk film. Den kombinerer romantikk med familiedynamikk og kulturelle elementer, noe som gjør den forfriskende. Den har jeg sett. Det visuelle var fantastisk, og historien var engasjerende. Hadde du en favorittkarakter? Jeg likte virkelig karakteren til Rachel. Hennes reise med selvoppdagelse og å navigere i kulturelle forskjeller var inspirerende. Jeg er enig. Hun var relatert og sterk. Hva med humoren i den filmen? Det er godt balansert. Humoren kommer fra både situasjonene og karakterene, noe som gir dybde til historien. Det er viktig i en romantisk komedie. Den holder stemningen lett samtidig som den er meningsfull. Noen andre anbefalinger? The Proposal er nok en stor film. Sandra Bullock og Ryan Reynolds har god kjemi, og de komiske øyeblikkene er morsomme. Jeg elsker dynamikken deres. Hva er premisset for den filmen? Den handler om en kanadisk leder som overbeviser assistenten hennes om å gifte seg med henne for å unngå deportasjon. Historien fører til uventede romantiske utviklinger. Høres underholdende ut. Tror du romantiske komedier skildrer kjærlighet realistisk? De overdriver ofte situasjoner for komisk effekt,
men de fanger essensen av kjærlighet og relasjoner, inkludert utfordringene. Det er et rettferdig poeng. Noen ganger er det fint å flykte inn i en mer idealisert versjon av kjærlighet. Hva med eldre romantiske komedier? Notting Hill er en vakker film fra slutten av 90-tallet. Den forteller historien om en bokhandlereier som forelsker seg i en kjent skuespillerinne. Den husker jeg. Sjarmen til omgivelsene og karakterene gjør det minneverdig. Hva er favorittscenen din? Scenen der de møtes for første gang er ikonisk. Det er både vanskelig og søtt, og setter tonen for forholdet deres. Jeg elsker de øyeblikkene. De tilfører autentisitet til filmen. Tror du romantiske komedier endrer seg med tiden? Ja, definitivt. Mange moderne filmer er mer inkluderende og mangfoldige, og reflekterer et bredere spekter av kjærlighetshistorier og opplevelser. Det er en positiv trend. Det er viktig for filmer å representere ulike perspektiver på kjærlighet. Har du noen spesifikke temaer du liker? Jeg setter pris på historier som fremhever personlig vekst ved siden av romantikk. Det er inspirerende å se karakterer utvikle seg gjennom hele filmen. Jeg er enig. Det gjør den romantiske reisen mer meningsfull. Er det noen temaer du synes er mindre tiltalende? Jeg er ikke en fan av klisjeer, som kjærlighet ved første blikk uten karakterutvikling. Det føles urealistisk og forutsigbart. Det er forståelig. Jeg foretrekker historier som bygger ekte forbindelser mellom karakterer. Det gir dybde til romantikken. Nøyaktig. En historie som utforsker vennskap som blir til kjærlighet kan være veldig rørende. Det føles mer autentisk. Leksjon 6. Arbeid og ansvar. Hei Anna, har du vasket enda? Nei, jeg har ikke fått til det enda. Den ligger fortsatt i kurven og venter på meg. Jeg forstår. Noen ganger føles det som om gjøremål kan hope seg opp. Har du en bestemt dag for klesvask? Jeg pleier å prøve å gjøre det i helgene når jeg har mer tid. Det er lettere å administrere når jeg ikke har det travelt. Det er en smart tilnærming. Jeg finner ofte på at jeg vasker i løpet av uken, men det kan være kaotisk. Jeg kan tenke meg. Hverdagene kan være hektiske med arbeid og annet ansvar. Har du noen gang tenkt på å planlegge oppgavene dine? Jeg har. Jeg tror å lage en rengjøringsplan kan hjelpe meg med å holde meg organisert. Hva synes du fungerer best for å holde oversikt? Jeg synes det er nyttig å bruke en planlegger eller en app. Du kan angi påminnelser for spesifikke oppgaver, noe som holder deg ansvarlig. Det høres praktisk ut. Jeg skal se på å bruke en app. Hvilke andre gjøremål pleier du å gjøre på vaskedagen? Jeg vasker ofte badet og støver støv i stua. Det føles givende å ha en ryddig plass etterpå. Det gjør det. Et rent miljø kan virkelig forbedre humøret ditt. Har du noen tips for å gjøre gjøremål morsommere? Å lytte til musikk eller podkaste mens du rydder kan gjøre det morsommere. Det hjelper tiden å gå raskere. Flott idé. Jeg elsker å høre på lydbøker. Jeg burde prøve det mens jeg gjør husarbeid. Hva med vaskerutinen din? Jeg deler klærne mine i hvite, mørke og delikate. Det hindrer farger i å blø og holder alt friskt. Det er en god vane. Noen ganger glemmer jeg å sortere klærne mine. Har du noen gang ved et uhell krympet noe? Ja, jeg vasket en gang ved et uhell en genser i varmt vann. Den krympet betraktelig. Nå sjekker jeg alltid etikettene. Leksjon lært. Jeg skal være mer forsiktig med vaskeanvisninger. Noen andre vasketips du anbefaler? Bruk av tøymykner kan bidra til å holde klærne dine myke og luktende friskt. Bare ikke bruk for mye, litt går langt. Det skal jeg huske. Hva pleier du å gjøre med klær du ikke lenger bruker?
Jeg donerer dem til veldedighet eller gir dem til venner. Det er en fin måte å rydde opp og hjelpe andre på samme tid. Det er en fantastisk idé. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det føles godt å gi klærne et nytt liv. Absolutt. I tillegg bidrar det til å redusere avfall. Har du noen gang prøvd å organisere skapet ditt? Jeg gjorde en stor opprydding forrige måned. Jeg sorterte alt etter kategori, noe som gjorde det lettere å finne ting. Det er en flott strategi. Jeg pleier å organisere etter farge. Det er visuelt tiltalende og gjør det lettere å velge antrekk. Å organisere etter farge høres fint ut. Jeg kan prøve det neste gang. Hvor ofte går du gjennom skapet ditt? Jeg gjør en grundig sjekk hver sesong. Det hjelper meg å beholde bare det jeg virkelig har på meg og elsker. Det er en god praksis. Jeg har en tendens til å holde på klærne for lenge. Jeg burde vært mer bestemt. Det er vanskelig å gi slipp noen ganger, men hvis du ikke har brukt noe på et år, kan det være på tide å slutte med det. Leksjon 7. Handle etter tilbud. Hei Anna, det høres perfekt ut. Tror du de har noen rabatter tilgjengelig? Det er absolutt verdt å spørre selgeren. Mange butikker har pågående kampanjer som ikke blir annonsert. Det er et godt poeng. Noen ganger kan bare det å spørre føre til uventede besparelser. Har du gjort det før? Ja, jeg har spart ganske mye ved å spørre. En gang fikk jeg 20% rabatt på en genser bare fordi jeg spurte om salg. Det er imponerende. Jeg føler meg alltid litt vanskelig å spørre, men det ser ut til å lønne seg. Hva er din strategi når du henvender deg til en selger? Jeg pleier å starte med en vennlig hilsen og deretter spørre om det er noen aktuelle kampanjer. Å være høflig kan gå langt. Det er en solid tilnærming. Jeg skal prøve å etterligne det neste gang. Hvilke typer varer handler du vanligvis for rabatter? Jeg ser ofte etter klær og hjemmevarer. Sesongsalg kan gi betydelige besparelser på begge. Sesongsalg er kjempebra. Jeg venter ofte på klareringshendelser. Følger du noen spesifikke butikker for tilbud? Ja, jeg holder øye med mine favorittbutikkers nettsider og sider på sosiale medier. De annonserer ofte eksklusive rabatter der. Det er smart. Jeg burde begynne å gjøre det også. Hva med netthandel? Finner du gode tilbud der? Absolutt. Mange nettforhandlere tilbyr rabatter for førstegangskunder eller under feriesalg. Det har jeg lagt merke til. Bruker du noen verktøy for å finne de beste tilbudene på nettet? Ja, jeg bruker nettsteder for prissammenligning og nettleserutvidelser som varsler meg om prisfall. De kan være til stor hjelp. De høres nyttige ut. Jeg blir ofte overveldet av valg på nettet. Har du noen tips for å gjøre netthandel enklere? Jeg anbefaler å lage en liste over hva du trenger før du surfer. Det hjelper deg å holde fokus og unngå impulskjøp. Det er en god strategi. Jeg har gjort noen unødvendige kjøp tidligere. Har du noen gang returnert noe etter å ha handlet? Ja, jeg har returnert varer som ikke passet eller som ikke svarte til forventningene mine. Det er viktig å vite returpolicyen på forhånd. Det er sant. Å forstå returpolicyen kan spare deg for mye bryderi. Hva er din erfaring med returer? De fleste av mine erfaringer har vært positive, men jeg sjekker alltid om jeg trenger en kvittering eller om det er en tidsbegrensning for retur. Det er lurt. Jeg skal huske å sjekke disse detaljene. Hva med lojalitetsprogrammer? Synes du de er verdt det? Definitivt. Lojalitetsprogrammer kan gi ytterligere rabatter og belønninger over tid. Bare sørg for at det er en butikk du handler i ofte. Det er et godt tips. Jeg har registrert meg for noen, men jeg må bruke dem bedre. Har du et favorittlojalitetsprogram?
Jeg liker programmet i min lokale matbutikk. De tilbyr poeng for hvert kjøp, som kan løses inn for rabatter senere. Det høres gunstig ut. Jeg bør se på lignende programmer for steder jeg besøker ofte. Bruker du noen gang kuponger? Ja, jeg søker alltid etter kuponger før jeg handler. Selv små rabatter kan gi betydelige besparelser. Jeg må begynne å gjøre det. Det virker som det er mange måter å spare penger på mens du handler. Absolutt. Med litt planlegging og research kan du få mest mulig ut av handleopplevelsen din. Leksjon 8. Politiske refleksjoner. Hei Anna, i dag er nasjonen vår, etter 8 år under Tories, på randen av fullstendig endring. Det er et ganske viktig øyeblikk i vårt politiske landskap. Mange mennesker er ivrige etter en ny retning. Absolutt. Virkningen de siste 8 årene har vært dyp. Hva tror du har vært det mest presserende problemet? Jeg tror økonomien har vært en stor bekymring. Mange familier sliter med økende kostnader og stillestående lønninger. Det er sant. Økonomiske utfordringer fører ofte til økt frustrasjon blant befolkningen. Synes du regjeringen har gjort nok for å løse disse problemene? Mange føler de ikke har det. Det har vært oppfordringer til mer effektiv politikk for å støtte de som trenger det. Offentlige tjenester har også møtt kutt, noe som øker frustrasjonen. Det er en kompleks situasjon. Hva mener du den nye regjeringen må fokusere på først? Jeg mener å investere i utdanning og helsetjenester bør prioriteres høyt. Et sterkt utdanningssystem kan styrke fremtidige generasjoner. Jeg er enig. Helsetjenester er avgjørende, spesielt etter utfordringene som pandemien gir. Tilgang til kvalitetspleie er avgjørende for alle innbyggere. I tillegg bør håndtering av klimaendringer være en prioritet. Vi trenger bærekraftig politikk for å beskytte miljøet vårt for fremtidige generasjoner. Det er et viktig poeng. Klimaendringer påvirker alle, og umiddelbar handling er nødvendig. Hva tror du enkeltpersoner kan gjøre for å bidra? Enkeltpersoner kan gjøre en forskjell ved å redusere avfall, støtte lokale bedrifter og gå inn for miljøvennlige retningslinjer. Hver liten handling teller. Jeg liker det perspektivet. Det er styrkende å vite at små endringer kan føre til betydelige konsekvenser. Har du gjort noen personlige endringer nylig? Ja, jeg har begynt å bruke gjenbrukbare poser og redusere plastbruken. Det har blitt en vane, og jeg føler meg bra med det. Det er flotte skritt. Jeg har prøvd å bruke offentlig transport oftere for å redusere karbonavtrykket mitt. Det er et fantastisk initiativ. Offentlig transport er ikke bare miljøvennlig, men bidrar også til å redusere trafikkbelastningen. Nøyaktig. Det gir meg også en sjanse til å lese eller lytte til podcastet mens jeg pendler. Apropos det, har du lest noen interessante bøker i det siste? Jeg ble nylig ferdig med en bok om politisk historie, og den ga meg en dypere forståelse av hvordan regjeringen vår utviklet seg. Det høres fascinerende ut. Politisk historie kan gi verdifull innsikt i aktuelle hendelser. Hva var det mest overraskende du lærte? Jeg ble overrasket over å høre om de ulike bevegelsene som formet demokratiet vårt. Det er en påminnelse om hvor mye innsats som er lagt ned for å oppnå våre rettigheter. Det er en viktig lærdom. Å forstå historien vår hjelper oss å sette pris på våre nåværende friheter og ansvar. Definitivt. Det oppmuntrer oss også til å være aktive deltakere i vårt demokrati. Stemmegivning og samfunnsengasjement er avgjørende. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er viktig for alle å si sine meninger og holde ledere ansvarlige. Nøyaktig. Hver stemme er viktig, spesielt i tider med endringer. Vi må sørge for at stemmene våre blir hørt. Jeg gleder meg til å se hvordan det politiske landskapet utvikler seg.
Det er en viktig tid for vår nasjon. Det er det virkelig. La oss håpe på positive endringer som kommer alle i samfunnet vårt til gode. Leksjon 9. Finne den riktige øvelsen. Hei Anna, hvilken type trening liker du best? Jeg liker en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det holder treningsøktene mine balanserte og interessante. Det høres effektivt ut. Jeg fokuserer ofte på cardio, men jeg vet at styrketrening også er viktig. Hvilke kardioaktiviteter foretrekker du? Jeg liker å løpe og sykle. De er gode for å bygge utholdenhet. Hva med deg? Jeg elsker å svømme. Det er en helkroppstrening og lett for leddene. Dessuten er det forfriskende om sommeren. Svømming er utmerket. Den retter seg mot flere muskelgrupper og forbedrer fleksibiliteten. Svømmer du ofte? Jeg prøver å gå minst 2 ganger i uken. Det hjelper meg å rydde tankene mine. Har du en spesifikk rutine for treningsøktene dine? Ja, jeg pleier å bruke et par dager til cardio og et par til styrketrening. Jeg bruker også yoga for fleksibilitet. Yoga høres nyttig ut. Jeg har hørt at det kan forbedre generell styrke og balanse. Hvor lenge har du trent? Jeg har trent yoga i omtrent 2 år nå. Det har hjulpet meg med avslapping og mindfulness også. Det er fantastisk. Jeg bør vurdere å legge til yoga i rutinen min. Hvilken stil foretrekker du? Jeg liker hatha yoga. Den er skånsom og fokuserer på grunnleggende stillinger, som er perfekt for nybegynnere. Hatha høres tilgjengelig ut. Jeg kan prøve det. Går du på undervisning, eller øver du hjemme? Jeg gjør en blanding av begge. Klassene gir veiledning, men å øve hjemme lar meg fokusere på tempoet mitt. Det er en flott balanse. Jeg lager ofte treningsvideoer hjemme. De er praktiske og sparer tid. Nøyaktig. Det er så mange nettressurser tilgjengelig nå. Det gjør det lettere å finne treningsøkter som passer din stil. Ekte. Jeg har hatt lyst til å prøve intervalltrening med høy intensitet, HIIT. Har du noen gang gjort det? Ja, jeg elsker HIIT. Det er tidseffektivt og får pulsen opp raskt. Det er flott for å brenne kalorier. Det høres tiltalende ut. Hvor lenge varer vanligvis HIIT-økter? De varierer vanligvis fra 20 til 30 minutter. Intensiteten gjør at den føles kortere, og du kan tilpasse øvelsene til ditt kondisjonsnivå. Jeg liker lyden av det. Jeg må finne en god HIIT-rutine å følge. Har du noen anbefalinger? Det er mange gode HIIT-treninger tilgjengelig på nettet. Jeg foreslår at du starter med nybegynnervennlige rutiner for å lette inn i det. Det er en god idé. Jeg skal søke etter noen nybegynnere HIIT-treningsøkter. Følger du fremgangen din? Ja, jeg fører en treningsdagbok. Det hjelper meg å holde motivasjonen oppe og se forbedringene mine over tid. Det er en fantastisk tilnærming. Jeg burde begynne å spore treningsøktene mine også. Det ville hjelpe meg å holde meg ansvarlig. Definitivt. Det kan være oppmuntrende å se tilbake og se hvor langt du har kommet. I tillegg kan du sette nye treningsmål. Apropos mål, har du noen spesifikke treningsmål akkurat nå? Jeg har som mål å øke løpedistansen min. Jeg ønsker å delta på halvmaraton neste år. Det er et spennende mål. Jeg har tenkt på å trene for en 5 Kelvin. Det virker som en overkommelig start. En 5 Kelvin er en fin måte å begynne på. Det er oppnåelig og kan motivere deg til å utforske lengre avstander senere. Leksjon 10. Analysere kommunikasjonskanaler. Hei Anna, jeg har tenkt på effektiviteten til alle kommunikasjonskanalene våre. Det er avgjørende å analysere hvilke som fungerer best. Jeg er helt enig.
Å forstå ytelsen til hver kanal kan hjelpe oss med å optimalisere strategiene våre fremover. Nøyaktig. Analytics vil lede våre fremtidige beslutninger. Har du lagt merke til noen spesielle kanaler som skiller seg ut? Ja, jeg har sett at sosiale medieplattformer genererer mye engasjement. De ser ut til å knytte seg godt til publikummet vårt. Det er interessant. Hvilke plattformer tror du er de mest effektive for oss? Jeg tror Instagram og Facebook er ledende. De lar oss dele bilder og historier som gir gjenklang med følgerne våre. Disse plattformene er flotte for visuelt innhold. Hva med tradisjonelle kanaler som e-post? Tror du de fortsatt er relevante? Absolutt. E-postmarkedsføring gir en sterk avkastning på investeringen. Hvis det gjøres riktig, kan det nå ut til engasjerte målgrupper effektivt. Det er et godt poeng. Vi bør analysere våre åpne priser og klikkfrekvenser for å måle effektiviteten. Har du sjekket våre siste beregninger? Ja, vår siste kampanje hadde en anstendig åpningsrate, men klikkfrekvensen kan definitivt forbedres. Vi trenger kanskje mer overbevisende emnelinjer. Jeg er enig. En fengende emnelinje kan påvirke engasjementet betydelig. Vi bør brainstorme noen kreative ideer for vår neste kampanje. Flott idé. I tillegg kan segmentering av publikum tilpasse budskapene våre og øke relevansen. Ja, målretting mot bestemte grupper kan gjøre kommunikasjonen vår mer effektiv. Har du tenkt på noen spesielle segmenter vi bør fokusere på? Vi kan vurdere å segmentere etter interesser eller tidligere engasjement. Det vil hjelpe oss å skreddersy innhold som passer til hver gruppe. Det høres lovende ut. Vi kan også gjennomføre undersøkelser for å samle tilbakemeldinger på hva publikum ønsker. Spørreundersøkelser er en fantastisk måte å få innsikt direkte fra publikummet vårt. Det viser at vi verdsetter deres meninger også. Nøyaktig. Å engasjere seg med publikummet vårt kan bygge lojalitet og tillit. Hva synes du om innholdets rolle i kanalene våre? Innholdskvalitet er avgjørende. Relevant innhold av høy kvalitet oppmuntrer til deling og øker organisk rekkevidde. Høyre. Vi bør fokusere på å lage verdifullt innhold som utdanner eller underholder publikum. Hvilke typer innhold mener du vi bør prioritere? Jeg foreslår en blanding av pedagogiske artikler, engasjerende videoer og interaktive innlegg. Denne varianten kan imøtekomme ulike preferanser. En mangfoldig innholdsstrategi høres effektiv ut. Synes du vi også bør vurdere influenserpartnerskap? Ja, samarbeid med påvirkere kan forsterke rekkevidden vår. De kan introdusere merkevaren vår til et bredere publikum og legge til troverdighet. Det er en flott strategi. Vi bør identifisere influensere som stemmer overens med våre verdier og målgruppe. Har du undersøkt noen potensielle partnere? Jeg har holdt en liste over noen få influensere i nisjen vår. Jeg tror publikummet deres vil ha god gjenklang med merkevaren vår. Perfekt. Vi kan kontakte dem med et forslag. Det er spennende å tenke på mulighetene for vekst. Faktisk. Ved å utnytte analyser og effektive kommunikasjonskanaler kan vi forbedre rekkevidden og engasjementet vårt betydelig. Leksjon 11. Helgeplaner og aktiviteter. Hei Anna, jeg har pratet med noen venner om helgeplanene våre. Det høres ut som det blir kjempebra. Det høres spennende ut. Hva har du planlagt? Vi tenker på å dra til parken for en piknik. Jeg tar med noen frisbees og litt snacks. En piknik i parken er en fantastisk idé. Hvilke snacks vurderer du? Jeg planlegger å pakke noen smørbrød, frukt og kanskje noen chips. Enkelt, men velsmakende. Perfekt. De er alltid publikumsbehagere. Tror du at du kommer til å spille andre spill enn frisbee? Ja,
Vi kan spille volleyball også. Det er gøy å få alle med på fysisk aktivitet. Volleyball høres ut som en eksplosjon. Det kan være litt av en treningsøkt samtidig som det er hyggelig. Spiller du ofte? Ikke så ofte som jeg ønsker, men jeg prøver å bli med når vennene mine organiserer et spill. Hva med deg? Jeg spiller av og til, men jeg liker badminton også. Det er flott for smidighet og reflekser. Badminton er mye moro. Det krever raske bevegelser. Spiller du single eller double? Jeg pleier å spille double. Det legger til et sosialt element, og du kan stole på partneren din for støtte. Det er et godt poeng. Teamarbeid gjør det morsommere. Har du en favorittpartner å leke med? Ja, venninnen min Lisa og jeg har god kjemi på banen. Vi kommuniserer godt under kamper. Det er viktig. God kommunikasjon kan utgjøre en stor forskjell i lagidretter. Har du deltatt i noen turneringer? Vi deltok i en lokal turnering i fjor sommer. Det var konkurransedyktig, men vi hadde det veldig gøy. Det er imponerende. Hvordan plasserte du deg? Vi kom oss til semifinalen, som var bedre enn vi forventet. Det var en flott opplevelse totalt sett. Jeg vil gjerne være med på en turnering en dag. Det må være spennende å konkurrere mot andre. Det er det definitivt. Energien og spenningen smitter. I tillegg møter du nye mennesker som deler dine interesser. Nettverk gjennom sport er en fin måte å få nye venner på. Er det andre aktiviteter du liker utendørs? Jeg elsker fotturer også. Å utforske naturen og være aktiv er forfriskende. Går du ofte på tur? Jeg prøver å gå på tur noen ganger i måneden. Det er noen vakre stier i nærheten. Har du et favoritt-tursted? Ja, det er en sti i Åsene som tilbyr fantastisk utsikt. Det er litt utfordrende, men naturen gjør det verdt det. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker en god utsikt etter en tur. Går du vanligvis med venner eller alene? Jeg foretrekker å gå med venner. Det er mer motiverende, og vi kan dele opplevelsen sammen. Jeg er enig. Å dele øyeblikk med venner gjør det mer minneverdige. Planlegger du noen turer snart? Ja, jeg planlegger å reise neste helg hvis været er fint. Jeg kan invitere noen venner til å bli med. Det er en god idé. Jeg vil gjerne være med hvis du har plass. Det hadde vært morsomt å utforske sammen. Absolutt. Jo flere, jo bedre. Det er alltid hyggelig å ha en gruppe å nyte friluftslivet med. Jeg tar med litt snacks til turen også. Det er viktig å holde seg energisk. Definitivt. Snacks er avgjørende for å holde energien oppe mens vi går på tur. Jeg kan ikke vente på eventyret. Leksjon 12. Lage en lesekrok. Hei Anna, jeg har tenkt på å lage en koselig lesekrok hjemme. Det høres ut som en fantastisk idé. Et dedisert rom for lesing kan virkelig forbedre opplevelsen. Nøyaktig. Jeg vil at det skal være et komfortabelt område hvor jeg kan slappe av og nyte bøkene mine. Har du noen tips for å sette opp en? Sikkert. Velg først et stille hjørne i hjemmet ditt som får godt naturlig lys. Det gjør lesingen mye morsommere. Det er et flott forslag. Naturlig lys kan skape en varm atmosfære. Hva med møbler? En komfortabel stol eller en liten lovseat ville være perfekt. Å legge til myke puter kan også gjøre det mer innbydende. Jeg elsker ideen om puter. De kan legge til en popp av farger og gjøre plassen koselig. Bør jeg inkludere et lite bord også? Ja, et sidebord er viktig. Det gir et sted for bøkene dine, en kopp te eller til og med en liten lampe for ekstra lys.
En lampe er en god idé. Jeg leser ofte på kvelden. Synes du jeg bør inkludere noen hyller? Absolutt. Hyller kan vise frem favorittbøkene og dekorasjonene dine. De hjelper også med å holde alt organisert. Det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne vise samlingen min. Hvilke andre elementer kan jeg legge til for å gjøre det koseligere? Du kan inkludere teppe for de kalde kveldene. Et lite teppe kan også legge til varme og komfort under føttene. Et teppe er en fin detalj. Det gjør at plassen føles mer innbydende. Hva med dekorasjoner? Vurder å legge til planter eller kunstverk for å tilpasse kroken din. Grønt kan bringe liv til rommet, og kunst kan inspirere deg. Jeg elsker planter. De forskjønner ikke bare plassen, men forbedrer også luftkvaliteten. Har du noen favorittplanter for innendørs? Jeg anbefaler sukkulenter eller slangeplanter. De er lite vedlikeholdsvennlige og trives innendørs. Dessuten ser de stilige ut. De høres perfekt ut. Jeg er ikke den beste til å holde planter i live, så alternativer med lite vedlikehold er ideelle for meg. Jeg skjønner helt. Et annet flott tillegg kan være en liten bokhylle eller et magasinstativ for å holde alt ryddig. Det er en smart idé. Det hjelper til med å holde området organisert og gjør det enkelt å finne det jeg vil lese. Nøyaktig. Og ikke glem å legge til personlige detaljer, som innrammede bilder eller minner som inspirerer deg. Jeg vil definitivt inkludere noen personlige ting. Det er viktig for kroken og føles som en refleksjon av meg. Ja, den forbindelsen gjør plassen enda morsommere. Har du noen spesifikke bøker du planlegger å lese i kroken din? Jeg har noen få romaner på rad, sammen med litt sakprosa om emner som psykologi og filosofi. De høres spennende ut. En blanding av sjangere kan gjøre leselivet ditt spennende. Planlegger du å sette et lesemål for deg selv? Jeg har tenkt på det. Kanskje det er en god start å ha som mål å lese en bok i måneden. Hva med deg? Jeg setter meg vanligvis som mål å lese minst 2 bøker i måneden. Det hjelper meg å holde fokus og oppdage nye forfattere. 2 bøker høres ambisiøst ut, men jeg liker utfordringen. Jeg kan prøve å øke målet mitt etter hvert som jeg blir mer komfortabel. Det er ånden. Å ha en koselig lesekrok vil definitivt motivere deg til å bruke mer tid på bøkene dine. Leksjon 13. Utforske fossen. Hei Anna, har du noen gang vært i Niagara Falls? Jeg har hørt så mye om det, spesielt Canadian Horseshoe Falls. Ja, jeg besøkte i fjor sommer. The Canadian Horseshoe Falls er faktisk bredere og mer imponerende enn American Falls. Utsikten er fantastisk. Jeg kan bare forestille meg. Hva likte du best med besøket ditt? Den rennende kraften til fossen er forbløffende. Når du står der, kan du kjenne tåken i ansiktet ditt, og lyden er dundrende. Det høres spennende ut. Jeg har sett bilder, men å oppleve det personlig må være et helt annet nivå. Absolutt. Fargene på vannet er også fascinerende, spesielt når sollyset treffer det akkurat. Tok du noen båtturer mens du var der? Ja, jeg tok den berømte Maid of the Mist-turen. Det bringer deg helt tett på fossen. De gir ponchoer for å holde deg tørr, men du blir fortsatt litt våt. Det høres veldig gøy ut. Jeg har hørt utsikten fra båten er utrolig. Klarte du å ta noen gode bilder? Jeg fikk noen flotte bilder. Det er imidlertid utfordrende å fange fossen i all sin prakt. Tåken kan skjule utsikten noen ganger. Jeg kan se hvordan det ville være vanskelig. Besøkte du observasjonsdekkene også? Ja, dekkene gir fantastisk panoramautsikt. Du kan virkelig sette pris på omfanget av fossen der oppe.
Jeg vil gjerne oppleve både nærbildet og den fjerne utsikten. Hva annet kan man gjøre rundt Niagara Falls? Det er flere attraksjoner i nærheten, som botaniske hager og turstier. Du kan også besøke Niagara Parks Butterfly Conservatory. Det høres herlig ut. Jeg elsker sommerfugler. Hvordan var vinterhagen? Det var magisk. Du går gjennom et tropisk miljø fylt med vakre sommerfugler i alle farger. Det er som å gå inn i en annen verden. Jeg kan tenke meg. Lærte du noe interessant mens du var der? Ja, jeg lærte om livssyklusen til sommerfugler og hvor viktige de er for økosystemet vårt. Det var både lærerikt og hyggelig. Det er fantastisk. Det er flott å kombinere moro med læring. Prøvde du lokal mat mens du var i Niagara? Definitivt. Jeg prøvde de berømte Bowertails, som er deilige stekte bakverk. De kommer med diverse pålegg, og jeg anbefaler dem på det varmeste. Jeg har hørt om de. De høres deilige ut. Jeg må sørge for å prøve dem når jeg går. Fant du noen gode restauranter? Ja, det er mange alternativer. Jeg nøt en fin middag med utsikt over fossen. Utsikten mens du spiste var like fantastisk som maten. Å spise med utsikt høres perfekt ut. Jeg blir mer begeistret for å besøke. Hvordan kom du deg rundt mens du var der? Området er ganske gangbart, men det finnes også traller og busser som gjør det enkelt å utforske videre. Det er praktisk. Jeg setter pris på steder som er enkle å navigere. Har du noen tips til noen som er på besøk for første gang? Jeg vil foreslå å gå tidlig om morgenen for å unngå folkemengder og sjekke været før turen. Fossen er fantastisk på alle årstider. Godt råd. Jeg skal ha det i bakhodet. Jeg gleder meg til å oppleve skjønnheten i Niagara Falls for meg selv. Du kommer til å elske det. Det er et av de stedene som blir med deg lenge etter at du drar. Leksjon 14. Vulkanenes underverker. Hei Anna, jeg har lest om vulkaner i det siste, og det er fascinerende hvordan de fortsatt kan bryte ut noen ganger med spektakulære eksplosjoner av lava. Det er sant. Vulkaner er utrolig kraftige naturfenomener. Kom du over noen spesifikke vulkaner i lesingen din? Ja, jeg lærte om Mauna Kea på Hawaii. Det er interessant å merke seg at selv om det er en sovende vulkan, er det det høyeste fjellet i verden målt fra bunnen på havbunnen. Det er fantastisk. Jeg har alltid funnet Mauna Kea spennende. Høyden er imponerende, spesielt siden den stiger så mye fra havet. Nøyaktig. Det er et unikt geologisk trekk. Jeg leste også at det er et populært sted for astronomi på grunn av sin høye høyde og klare himmel. Ja, observatoriene der utnytter høyden til å studere stjernene og planetene. Forholdene er perfekte for astronomiske observasjoner. Har du noen gang besøkt Mauna Kea eller sett noen vulkaner personlig? Jeg besøkte Hawaii for noen år siden og utforsket noen av de vulkanske landskapene. Å se kratrene var både fryktinngytende og ydmykende. Det må ha vært en utrolig opplevelse. Hva skilte seg mest ut for deg under besøket ditt? Kontrasten mellom det frodige grøntområdet og den sterke vulkanske steinen var slående. Det er en påminnelse om naturens kraft og skjønnhet. Jeg kan tenke meg. Mangfoldet i landskap må være fascinerende. Lærte du om den lokale kulturen i forhold til vulkanene? Ja, den hawaiiske kulturen har en dyp tilknytning til landet, og mange historier kretser rundt vulkanene. De har betydelig åndelig betydning for lokalbefolkningen. Det er innsiktsfullt. Det er viktig å respektere og forstå de kulturelle aspektene ved slike naturtrekk. Hva annet gjorde du mens du utforsket? Jeg vandret rundt i området og fikk til og med se noen lavarør, som er dannet av rennende lava.
Det var som å gå inn i en annen verden. Lavarør høres fascinerende ut. Jeg har hørt at de kan lage fantastiske underjordiske formasjoner. Klarte du å utforske inni igjen? Ja, vi gikk inn på et par av dem. Veggene var glatte og skinnende fra lavastrømmen, og det føltes surrealistisk å være inne i en struktur formet av eldgamle utbrudd. Det høres ut som et eventyr. Kjente du varme eller så tegn på vulkansk aktivitet? Selv om det ikke var noen aktiv lavastrøm i rørene vi besøkte, kunne du fortsatt føle varmen fra jorden. Det var en påminnelse om at vulkanene fortsatt er i live under overflaten. Det er en spennende tanke. Det understreker virkelig kraften i naturen. Har du lært om andre bemerkelsesverdige vulkaner rundt om i verden? Ja, Mount St. Helens i Washington er et annet fascinerende eksempel. Utbruddet i 1980 var en av de viktigste vulkanske hendelsene i USAs historie. Jeg har lest om det utbruddet. Det endret landskapet drastisk og hadde en varig innvirkning på miljøet. Nøyaktig. Utvinningen av området har vært bemerkelsesverdig, og viser hvor motstandsdyktig naturen kan være. Det er interessant å se hvordan økosystemene tilpasser seg etter slike hendelser. Naturen har virkelig en måte å komme seg tilbake på. Det får meg til å sette enda mer pris på den delikate balansen i økosystemene våre. Definitivt. Det er en påminnelse om livets sammenheng og kraften til naturkreftene. Tror du at du noen gang har lyst til å gå en vulkan? Jeg vil gjerne. Det ville vært en utrolig opplevelse å se de geologiske formasjonene og lære mer om vulkansk aktivitet på nært hold. Jeg oppfordrer deg til å gjøre det. Hver vulkan har sin egen historie og skjønnhet. Det kan være et spennende eventyr og en sjanse til å få kontakt med naturen. Leksjon 15. Kveldsplaner. Hei, Anna. Jeg er spent på middagsplanene våre. Høres bra ut for meg. Når skal vi møtes? La oss møtes klokken 19 foran restauranten. Fungerer det for deg? Det fungerer perfekt. Jeg har gledet meg til å prøve det nye italienske stedet. Har du hørt noe om det? Ja, jeg har lest noen gode anmeldelser. Folk fantaserer om pastaen og stemningen. Det skal bli en fin kveld. Jeg elsker en god atmosfære når jeg spiser ute. Har du en favoritt-pastarett du planlegger å bestille? Jeg tenker på å prøve fettuccine alfredo. Det er en av mine favoritter, spesielt hvis det er laget med ferske ingredienser. Det høres deilig ut. Jeg kan gå for spaghetti carbonara. Jeg har hørt at de gjør det eksepsjonelt bra. Carbonara er en klassiker. Det er alltid en hit. Har du noen gang prøvd å lage den hjemme? Jeg prøvde det en gang, men det ble ikke så kreme som jeg ønsket. Jeg tror jeg trenger mer trening på kjøkkenet. Matlaging kan være vanskelig, spesielt med sauser. Jeg anbefaler å bruke ingredienser av høy kvalitet, de utgjør en betydelig forskjell. Det er et godt poeng. Ferske egg og god ost kan heve retten. Liker du å lage mat ofte? Det gjør jeg. Det er terapeutisk for meg. Jeg elsker å eksperimentere med nye oppskrifter og smaker. Hva med deg? Jeg liker det, men jeg har en tendens til å holde meg til enklere retter. Jeg er mer en baker enn en kokk. Jeg synes baking er avslappende. Baking er en vitenskap. Hva liker du å bake? Jeg baker ofte småkaker og kaker. Det er noe tilfredsstillende med å trekke en varm porsjon fra ovnen. Jeg er enig. Nybakte småkaker er vanskelig å motstå. Har du en favoritt-kakeoppskrift? Ja, oppskriften min på sjokoladekjeks er en hit blant venner og familie. Den er seg og fylt med sjokolade. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne prøve dem en dag. Kanskje vi kan ta en bakestund sammen? Det ville vært gøy. Vi kunne dele tips og prøve forskjellige smaker.
Hvilke andre desserter liker du å lage? Jeg liker også å lage fruktterter. De er fargerike og forfriskende, spesielt om sommeren. Fruktterter er nydelige. Kombinasjonen av bakverk og frisk frukt er herlig. Bruker du en spesiell oppskrift? Ja, jeg har en god oppskrift på skorpen og vaniljesausfyllet. Det er enkelt, men imponerer alltid. Jeg vil gjerne lære å lage slike terter. Baking er en fin måte å dele kjærlighet og kreativitet på. Absolutt. Det er en fantastisk måte å bringe folk sammen. Apropos det, planlegger du å ta med noe til middagen vår? Jeg tenkte å ta med en flaske vin å dele. Har du en preferanse? En fin rødvin ville komplementere pastaen perfekt. Jeg setter pris på din omtenksomhet. Jeg henter en flaske på vei. Det skal gjøre middagen vår enda morsommere. Jeg gleder meg. Det vil være en fin måte å slappe av etter en travel uke. Leksjon 16, kjære minner. Hei Anna, jeg så nylig gjennom noen gamle fotoalbum, og det brakte frem så mange minner fra kjære. Det høres veldig spesielt ut. Bilder kan fange øyeblikk som vi setter pris på for alltid. Har du et favorittbilde? Ja, det er en av familien min på stranden for noen somre siden. Vi lo alle og hadde en flott tid. Det gir meg et smil. Jeg kan tenke meg. Stranddager er alltid fylt med glede. Tar du ofte bilder under familiesammenkomster? Absolutt. Jeg prøver å fange oppriktige øyeblikk, da de ofte viser den sanne essensen av tiden vår sammen. Hva med deg? Jeg elsker å ta bilder ved feiringer, spesielt bursdager og høytider. Det er hyggelig å se tilbake og se hvordan alle har endret seg gjennom årene. Det er sant. Det er fascinerende å se hvordan barn vokser opp og hvordan familiedynamikken utvikler seg. Har du en spesiell tradisjon du liker å fotografere? Ja, under våre familiegjenforeninger tar vi alltid et gruppebilde. Det er en tradisjon som startet for mange år siden, og det er morsomt å se hvordan familien vår har utvidet seg. Det er en fantastisk tradisjon. Gruppebilder kan virkelig vise frem båndet mellom familiemedlemmer. Rammer du inn noen av disse bildene? Ja, jeg har noen få innrammet og utstilt i stuen min. De bringer varme til rommet og vekker samtaler med gjester. Det er en god idé. Å omgi oss med minner kan skape en trøstende atmosfære. Tror du vil starte et nytt fotoprosjekt? Jeg har vurdert et prosjekt der jeg dokumenterer små øyeblikk i hverdagen, som matlaging eller hagearbeid. Det ville vært hyggelig å sette pris på det vanlige. Det høres ut som et fantastisk prosjekt. Å fange hverdagsøyeblikk kan avsløre skjønnhet som ofte går ubemerket hen. Hva inspirerte deg til å starte dette? Jeg innså at livet beveger seg raskt, og jeg ønsker å verne om selv de enkle tingene. Det er en måte å bremse ned og reflektere på. Jeg forstår fullt ut den følelsen. Noen ganger fokuserer vi for mye på store begivenheter og overser de små gledene. Nøyaktig. Hver dag byr på noe unikt hvis vi tar oss tid til å legge merke til det. Jeg tror det kan være en givende opplevelse. Jeg er enig. Har du tenkt på å dele prosjektet ditt på sosiale medier? Ja, kanskje jeg. Deling kan også inspirere andre til å sette pris på deres daglige øyeblikk. Dessuten forbinder det meg med et større fellesskap. Det er en fin måte å engasjere seg med andre på. Det er fantastisk hvordan fotografering kan skape forbindelser og fremme kreativitet. Absolutt. Jeg elsker å se hvordan forskjellige mennesker fanger livene deres. Hvert perspektiv legger til et nytt lag til vår forståelse av verden. Har du noen gang deltatt i fotoutfordringer eller konkurranser? Jeg har. De er en morsom måte å flytte dine kreative grenser og prøve nye teknikker.
Det er spennende å se hvordan andre tolker det samme temaet. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne prøve en slik utfordring. Det kan hjelpe meg å forbedre ferdighetene mine og få nye ideer. Definitivt. Det er en fin måte å lære på. Dessuten kan det være utrolig verdifullt å få tilbakemeldinger fra andre. Jeg må se etter noen kommende utfordringer. Har du noen anbefalinger for ressurser for å forbedre fotograferingsferdighetene? Det finnes mange nettbaserte kurs og opplæringsprogrammer. Nettsteder som Skillshare og YouTube tilbyr et vell av kunnskap for alle ferdighetsnivåer. Det høres ut som gode ressurser. Jeg skal sjekke dem ut. Jeg er spent på muligheten til å forbedre fotograferingen min. Jeg gleder meg til å se fremgangen din. Husk at det viktigste er å nyte prosessen og ha det gøy med å fange øyeblikk. Leksjon 17. Ettermiddagsplaner. Hei Anna, det er en vakker ettermiddag. Hva holder du på med? Hei John. Jeg henter søsteren min fra jernbanestasjonen. Hun er på besøk i helgen. Hva med deg? Det høres fint ut. Jeg er akkurat ferdig med litt arbeid, og så planlegger jeg å gå en tur i parken. Det er en perfekt dag for det. En tur høres forfriskende ut. Har du en favorittrute du liker å ta i parken? Ja, det er en nydelig sti som går rundt innsjøen. Utsikten er fantastisk, spesielt med alle trærne i blomst akkurat nå. Det må være vakkert. Jeg elsker å være omgitt av natur. Det er så beroligende. Planlegger du å ta noen bilder under turen? Definitivt. Jeg har alltid med meg kamera. Jeg vil fange de livlige fargene på blomstene og refleksjonene på vannet. Det høres ut som en god idé. Naturfotografering kan være så givende. Jobber du med noen spesifikke fotoprosjekter? Ikke for øyeblikket, men jeg tenker på å starte et prosjekt med fokus på skiftende årstider. Jeg ønsker å dokumentere hvordan parken forvandler seg gjennom året. Det er et fantastisk konsept. Å fange sesongmessige endringer kan virkelig fremheve naturens skjønnhet og mangfold. Nøyaktig. Det ville vært interessant å se kontrasten mellom sommer og vinter. Liker du utendørsaktiviteter også? Ja, jeg elsker å gå tur og utforske nye stier. Det er noe spennende med å være ute i naturen og oppdage nye steder. Vandring er en fantastisk måte å holde seg aktiv og få kontakt med miljøet. Har du et favoritt-tursted? Det er en vakker sti i de nærliggende fjellene som fører til en fantastisk foss. Det er litt utfordrende, men utsikten er verdt det. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne gå en tur dit med deg en gang. Fosser gir alltid gode fotomuligheter også. Absolutt. Og lyden av vannet er så beroligende. Det er også et perfekt sted for en piknik. En piknik ved fossen ville vært herlig. Vi kunne ta med litt snacks og nyte naturen. Hva vil du ha med deg på piknik? Jeg ville nok tatt med noen smørbrød, frisk frukt og kanskje noen småkaker. Enkelt, men likevel deilig. Det høres ut som et flott oppslag. Jeg vil legge til litt ost og kjeks i blandingen. Har du en favoritttype ost? Jeg elsker brie. Den er kreme og passer godt sammen med frukt. Hva med deg? Jeg er en fan av skarp cheddar. Det gir et godt kick til enhver snack. Vi kan lage et nydelig ostefat til pikniken vår. Det høres perfekt ut. Vi bør planlegge en pikniktur snart. Det ville vært en fin måte å tilbringe tid sammen utendørs. Jeg er enig. La oss holde øye med været og finne en helg som passer for oss begge. Definitivt. Jeg gleder meg. Det vil være en morsom måte å slappe av og nyte naturen sammen. Det blir det. Og hvem vet, kanskje vi til og med får øye på noe dyreliv mens vi er der.
Det hadde vært spennende. Jeg elsker å se på fugler og andre dyr i deres naturlige habitat. Det legger til eventyret.